Velkommen til Politisk kvarter, kunnskapsminister Torbjørn Røe Isaksen. Tusen takk. Er det en stor dag for deg, dette? Ja, vi skal jo legge fram ting som er viktige, i hvert fall. Så på den måten er det en stor dag. Vi har jo sagt at vi har et fornyet initiativ for kunnskapsskolen, sånn at elevene skal lære mer. Så har jo vi og det nye stortingsflertallet sagt at nå vil vi ha et nytt dytt for å få løftet kunnskapsnivået i skolen. Og i dag så skal vi presentere en del av regjeringens planer for det. Du, Erna Solberg, presenterer Lærerløftet. I januar sa Erna Solberg at steg 1 det var etter- og videreutdanning, og så sa hun at steg 2 blir å skape karriereveier for læreren, der det blir mulig å stige gradene og få betalt for det, og da har vi kanskje gjettet oss fram til en av nyhetene i dag. Eller? Ja, altså du er jo inne på noe når du sier at dette er å legge fram det vi har snakket om i valgkampen. Vi har jo hatt noen store løfter som det er stortingsflertall også er utålmodige for å få gjennomført. Vi har sagt at vi skal legge om lærerutdanningen til en femårig praksisnær lærerutdanning. Vi har sagt at vi ønsker et videreutdanningsløft og på sikt ha en rett og plikt til videreutdanning. Så har vi sagt at vi skal utvikle karriereveier i skolen, og alt det skal vi gjøre. Fordi vi vet at det som gjør at skolen blir god, det som gjør at vi får kvalitet i skolen, at elevene lærer mer, at vi får løftet enda flere elever opp, det er gode lærere. Så gode lærere som er i skolen i dag skal få en sjanse til å bli enda bedre. Og ikke bare det, i nyttårstalen sa Erna Solberg at lærerne har Norges viktigste jobb. Mm. Tjener gjennomsnittslæreren godt nok? Lønnsoppgjøret er det jo partene som står for i den norske modellen, så jeg skal ikke uttale meg om akkurat det, men det jeg kan si det er at dette er Norges viktigste kunnskapsarbeidere for fremtiden. Så alle de store bransjene våre, olje og gass eller prosessindustrien vår, eller de store grunnyrkene i velferdsstaten vår, fra helse og omsorg til velferdstjenestene våre, er helt avhengig av det som skjer på skolen når en seksåring begynner på sin første skoledag. Men synes du da det er et paradoks at lærerne tjener det de gjør, når det er Norges viktigste jobb? Og så kan du ikke gjøre noe med det, sier du. Ja, for å si det sånn, så mener jeg at lærerne fortjener hver krone de får, og det er et av de viktigste kunnskapsyrkene, men det våre løfter har gått på, det er jo det da vi som regjering kan gjøre noe med direkte, det er utdanning. Dere kan vel gjøre noe med gjennomsnittslønn også, hvis dere hadde villet? Det vi kunne gjort er vi kunne overført forhandlingsansvaret til staten, men det er det ikke vi for, det er det heller ikke flertall for på Stortinget. Dere kunne ikke gitt mer til kommunene? Ingen av de tre partiene som sitter her er for det, men de store løftene våre dreier seg om videreutdanning, faglig påfyll, karriereveier, helt ny lærerutdanning, praksisnær masterutdanning, og så skal vi hele tiden huske at dette gjør vi fordi elevene skal lære mer. Dette gjør vi for at hver eneste seksåring som begynner på skolen skal få lære seg å lese og skrive og regne skikkelig, og i dag så er det veldig mye som er bra i norsk skole, ikke minst er det mange lærere som gjør en fantastisk innsats, men fortsatt så har vi store utfordringer på å lære barna våre helt grunnleggende ferdigheter. Og så ville det kostet ganske mye hvis dere skulle hevet lønna til Norges viktigste jobb. Nei, men så koster det, de tingene vi har lovet koster mye, de også. Så det er det. Men det du sier er at lærerne tjener greit, eller så vil du vel ha gjort noe med det? Det jeg sier er at lønnsoppgjøret det er en sak mellom partene, og at det vi som stortingsflertall har ansvar for, og det som vi har lovet å gjøre noe med i valgkampen, det skal vi levere på, og planen for det skal vi legge frem i dag. Men dere sitter på pengesekken også. Vi sitter på pengesekken, både når det gjelder for eksempel videreutdanning, når det gjelder ny lærerutdanning, men kommune- eller lønnsoppgjøret for lærerne, det er det partene som diskuterer. Det er det ikke vi som bestemmer. Trine Skei Grande, leder i Venstre. Jeg har sett kravene dine til hva lærerløftet bør inneholde, og jeg har lest hva som står i regjeringsplattformen. Og er det noen grunn til å være nervøs? Dere er jo helt enige. Ja, selvfølgelig er vi det. Altså dette var en av de viktigste sakerne og grunnene til å skifte regjering. Det var at vi har nå foreslått å få til et lærerløft i mange år uten å få noe støtte for det, uten å få til etter- og videreutdanninga på plass i den bredden det faktisk må. Og at vi får alle de andre tingene på plass, for eksempel at vi i dag har 9000 som går i skolen uten å ha utdannelse til å gjøre den jobben de skal gjøre. De bør få det håndslaget, det å få det faglige påfyllet som trengs. Men det som vi er nå spent på, det er om alt kommer her. Og så er vi spent på om Høyre synes for eksempel de 9000 er viktig nok til å
til å lage en egen plan for. Om de også skjønner at hvis du skal gjenreise respekten for læreryrket, som jeg mener et lærerløft må ha som ambisjon å gjøre, bedre tilliten i skolen etter det som vi så med streiken, så må man også se på hvordan læreryrket er innrettet. Det handler om støttefunksjoner rundt helsesøstre og alt det, men også byråkratiet som lærere blir utsatt for. For det har økt enormt de siste årene, og der må man ha noen skikkelige grep for å ikke gjøre dette til et byråkratjobb, men gjøre det til den akademisk viktige formidlingsjobben det er. Synes du det er interessant å snakke om gjennomsnittslønna til lærerne? Ja, det som jeg synes at en regjering burde ha gjort, og som jeg hadde kommet til å gjort hvis det var den jobben, handler om at i dag er egentlig startjobben for lærere er helt ok. Den lønna du får når du akkurat starter, det er ganske fint. Problemet er at du har ikke noe veldig stor progresjon av å stå i jobben over tid. Derfor så slutter mange, for de finner liten inspirasjon og endring. Det som vi må sørge for er at det finnes karriereveier i skolen, der du kan få andre titler, der du kan jobbe deg opp og få også bedre lønn. Og et etter- og videreutdanningsløfte, de karriereveiene bør nok bygges også rundt en lønnsutvikling. Og det kan man legge til rette for fra statsråden. Du bekreftet nesten i starten at det får hun et slags svar på i dag. Ja, altså det er jeg helt enig i, og jeg mener også at når vi skal utvikle karriereveier, som er veldig klart på, i stortingsflertall, at det ønsker vi, altså flere karriereveier i skolen, så er det også naturlig at staten bidrar til det, selvfølgelig. Penger. Ja, altså når jeg sier staten bidrar, så er ikke det bare med gode ord, da. Det betyr det, altså bidrar med penger, ja. Trond Giske, leder i utdanningskomiteen på Stortinget fra Arbeiderpartiet. Et år før du gikk ut av regjering, sa Erna Solberg, 7 rødgrønne år, 7 tapte år for skolen. Ligger det an til at du vil si det samme om den borgerlige skolen? Ja, det er vel sånn posisjon- og opposisjonsrollen er. Sannheten er jo at veldig mye av skolepolitikken i Norge er det ganske bred enighet om. Vi økte etter- og videreutdanningssatsingen fra statens side fra nær 0 til 500 millioner mens vi satt i regjering, og så har den nye regjeringen plusset på 200 med enstemmig støtte fra Stortinget, og målet for Arbeiderpartiet i hvert fall er at vi skal opp på en milliard. Så det forventer jeg også følges opp i det budsjettet som kommer til høsten, at man fortsetter den opptrappingen. Men du har vel ikke så stor grunn til å være nervøs du heller, for jeg har lest partiprogrammet deres, og det ligner veldig på de to som sitter ved siden av deg. Ja, men altså realiteten er at veldig mange av de der store ideologiske slagene om skolen som vi hadde 70-tallet, 80-tallet, 90-tallet, er egentlig dempet fordi vi har så mye forskning om hva som virker i skolen, at lærerens kompetanse og rolle er viktig, at tid til den enkelte elev er viktig, at støttefunksjoner, at du har helsesøster, rådgiver, hjelpefunksjoner som gir læreren tid til å være lærer, det hjelper. Det som kommer til å være utfordringen er at alle disse tingene koster penger. Du får ikke kvalitet i skolen, hverken med fine ord eller gode planer. Du må bevilge pengene. Og der er jo statens bidrag en ting, men det grunnleggende er nemlig kommuneøkonomien. At skoleeierne, som jo ansetter lærere, pusser opp skolebygg, ansetter skolehelsetjeneste, sørger for at utstyret er i orden, sørger for at dem som trenger ekstra hjelp får den hjelpen de trenger. Det kommer til å være virkelig prøvesten på om de fine ordene om skole blir til virkelighet ut der lærerne er. Men må stille deg samme spørsmål som de fikk da. Dere snakker heller ikke så mye om å gi kommunene penger for å heve gjennomsnittslønna. Dere snakker alle om disse karriereveiene, men det at lærerne tjener i Norges viktigste jobb, da ganske mye dårligere enn de man kan sammenligne seg med. Altså, det snakker dere ikke så mye om. Jeg mener at vi bør ta diskusjonen om forhandlingsansvaret skulle vært brakt tilbake til staten. Og det skyldes rett og slett at jeg tror staten har større bredde av virkemidler. Vi fikk det i min tid som kunnskapsminister et lønnsløft på 50 000 kroner for lærerne. Vi har sett en positiv utvikling i søkninger til lærerutdanninger, en annen stemning i læreryrket. Men jeg tror at veldig mye av det byråkratiet som lærerne opplever i skolen kommer jo fra regler som nasjonale politikere har sett, som departementet, som utdanningsdirektoratet har sett. Jeg skulle ønske meg en pakke hvor man reduserte tida på byråkrati, forenklet en del av regelverket rundt eksamen, karaktersetting, rapporter, nasjonale prøver, sørget for at læreren fikk tid til undervisning, og også sørget for at man kanskje brukte tida si mer fleksibelt, men samtidig fikk mer betalt for det. Det hadde vært en pakke som hadde hjulpet elevene i skolen til å være mer sammen med læreren sin. Dere krangler ofte om skolen, Røe Isaksen, men er det ikke egentlig borgerlige for et bredt forlik om dette lærerløftet?
Eller trenger du ikke det? Jo, veldig gjerne. Altså, jeg er veldig glad hvis... Altså, Venstre vet vi jo at det er for dette, og jeg tror det som er forskjellen er at nå har vi et stortingsflertall som ikke bare snakker om dette, men faktisk er villig til å både gjøre noe med det og bevilge penger til det. Venstre har vært utålmodige, KrF har vært utålmodige, Høyre har jo snakket om dette i valgkampen gjentatte ganger, Fremskrittspartiet har også gjort det. Og så er jeg veldig glad hvis Arbeiderpartiet... Men det var 8 tapte år med jo, det. Jo, men jeg er ikke så opptatt av å snakke om fortiden, men det er veldig bra hvis Arbeiderpartiet nå er for disse tingene, for det er ikke mer enn et par år siden de stemte mot det. Stemte mot for eksempel å ha strengere kompetansekrav til lærerne som jobber i skolen, har stemt mot både etter- og videreutdanningsløft, men hvis de nå er for det, så er det jo ingenting som er bedre enn det. Hvis de nå også er for eksempel har vi foreslått også nye opptakskrav på lærerutdanningen, men hvis Arbeiderpartiet er for det, så er jeg veldig glad for det. For det jeg tror vi trenger faktisk... Og Giske får svare. Ja, okay. Du sier hvis Arbeiderpartiet får det, altså, i ditt program så står det at du skal innføre krav om karakteren 4 i norsk, engelsk og matematikk. Nå foreslår du at man må ha karakteren 3, men hvis man har bare 3, så må man ha et kurs. Altså, man må ta et kurs. Det er identisk det Arbeiderpartiet skriver i sitt program, så du må ikke lage konflikter der det ikke er konflikt når du går bort fra ditt eget program og lander på Arbeiderpartiet. Så det er helt fint. Lærerne skal kunne mye. Vi reformerte hele lærerutdanningen mens vi satt i regjering. Søkningen til lærerutdanningen økte med 40-50%. Så la oss ikke lage konflikt der det ikke er konflikt å spore. La oss heller si, nå legger vi bort de sakene som splitter oss. Vi legger bort hele den omfattende planen om privatisering. Vi sørger for at kommunene har nok økonomi, og så reduserer vi byråkratiet, og så sørger vi for at læreren får lov å være lærer sammen med eleven sin, og så løfter vi de 600 000 ungene som er i grunnskolen sammen. Det ville vært et bra tiltak. Ja, jeg har alltid synes at Arbeiderpartiet er kjempe mye mer sympatisk i opposisjon enn i posisjon, så jeg synes at de må fortsette å være det, fordi at nå kan vi faktisk få til noe som bredde rundt denne politikken, og det er kjempebra. Fordi at nå har vi snudd fokuset til å handle om det viktigste innsatsfaktoren i skolen, nemlig læreren. Og vi bør ha 2 prosjekt foran oss. Vi må gjenreise det tillitsbruddet som ble oppstod etter denne streken, og vi må sørge for at læreryrket blir gjenreist når det gjelder respekten. Og da hjelper ikke at 40% flere søker når aller fleste av dem slutter. Altså hele økningen vi har hatt i søkning har jo bare ført til en økning også i frafallet i løpet av lærerutdanningen. Vi må virkelig gjøre noe sånn fundamentalt. Det er ikke veldig fort gjort heller. Det må faktisk gjøres over tid, og læreryrket må snakkes opp. Foreldre må slutte å snakke dårlig om læreren rundt middagsbordet. Og så må vi sørge for at vi har kunnskapen på plass hos alle sammen som vil ha det. Det er jo 2 ting som har skjedd de siste 10 årene. Det ene er at norske elevers resultater på en del områder sannsynligvis har blitt dårligere. Samtidig så har læreryrket falt i anseelse. Jeg tror de 2 tingene henger sammen. Er det målet? Gode, faglig sterke lærere og videreutvikle ikke minst de mange gode lærerne som er i skolen og gi dem det faglige påfyllet de har bedt om i mange, mange år. Det må vi gjøre, og det vil jeg gjerne ha så bredt flertall som mulig for å gjøre, og vi setter i gang nå med den planen vi legger frem i dag. Giske, er det PISA-resultatene som blir på en måte fasiten på om det som legges frem i dag lykkes eller ikke? Altså, det er veldig viktig med gode ferdigheter i grunnleggende fagene, særlig norsk og matte. Og der tror jeg tidlig innsats, hjelp elevene i 1., 2., 3, i stedet for som nå, bruke masse spesialundervisning i 8., 9. Men jeg er også opptatt av at vi må ha også oppmerksomhet om de andre læringsmålene. Det er ikke bare det som kan måles i PISA-tester som er viktig når vi utvikler selvstendighet, kreativitet, evne til å reflektere, jobbe i veldig mange fag og på veldig mange måter. Og der skårer norske elever veldig godt. Lærerne gjør en kjempejobb. Og samtidig som man snakker om at lærerne skal få etter- og videreutdanning, så er det altså viktig å si at det er utrolig mange kompetente lærere i skolen allerede som gjør en kjempejobb. Vårt mål må være å gjøre den jobben lettest mulig. Takk for debatten. Dere var ganske enige. Vi får se senere. Jeg heter Bjørn Myklebust.